Hei alle sammen, og velkommen til en ny Spør Kasper. Og i dag så har jeg fått noen par spørsmål, så la oss egentlig starte med første spørsmål. Hva liker du best med seerne dine? Det jeg liker med mine seere, det er at de gir positive feedback og negative feedback. Hvis det er noen som er litt uenig i hvordan ting ser ut, så kommenterer det. Så tar jeg og ser på saken, og hvis det stemmer, så pleier jeg oftest å gjøre noe med det. Og så er jeg så veldig glad i seerne mine, fordi de støtter meg gjennom, for å si det med at jeg har dysleksi da. Så det er det jeg liker med mine seere. Kan du lage dronevideo? Hadde vært sykt kjekt å se på. Jeg hadde jo veldig mye drone på denne kanalen her før jeg begynte med vlogging, før jeg begynte med aktiv. Jeg har vurdert det. Det jeg kan gjøre er å lage en på en måte en, så å si, en dronevideo innimellom. Men at jeg kan gjøre det med en vlogg, der jeg kanskje drar ut, pakker opp dronen, og så flyver litt. Så jeg har vurdert det, jeg må bare vente, det blir litt finere vær. Og nå er det snart vinter, og nå blir det kaldt. Hva er dine topp tre favorittspill? Mine tre topp tre favorittspill akkurat nå. Det må være da vi begynner med det som ligger på førsteplass. Det må være da Destiny, som er på førsteplass. På andreplass så blir det et spill som heter Terra. Det er et MMO-spill, et spill jeg har spilt veldig, veldig lenge. Og på sisteplass, som er altså tredjeplass. Hva kan det være? Jeg er litt usikker. Hvis jeg må, altså jeg har så masse andre spill, så jeg bare legger Pokémon Go der. Ikke fordi Pokémon Go er dårlig og kjedelig, derfor ligger jeg på sisteplass, men jeg måtte velge noe. Så da ble det det. Kan du lage en video med eller om hunden din? Jeg har vurdert det, å lage en vlogg der jeg går tur med hunden, mine daglige rutiner. Og kanskje en video der er litt mer hun i bildet da, altså hunden min er mer i bildet da. Det, jeg synes det er bra at du stiller sånne spørsmål, fordi jeg har tenkt å ha litt mer vlogging på kanalen. Det blir jo klart litt gaming, men jeg har lyst til å ha litt mer vlogg da, som jeg hadde på starten. Hvordan er det å ha dysleksi? Å ha dysleksi er egentlig noe jeg er vant med og født med, men det er, liksom, det er litt plagsomt, fordi jeg vet i hodet hvordan ordet er, men jeg klarer ikke å uttale det. Altså, jeg klarer jo ikke å uttale det i hodet, så klart, men jeg hører veldig fort oftest at ordet blir sagt feil, men det er å være å ha dysleksi, liksom, det er noe jeg må leve med, det er noe jeg må bli vant med. For min del så er det så klart at jeg vet at jeg ikke kan gjøre noe mer, så jeg er stolt over det, så jeg sier ting ut og det blir feil. Men det som er mest vanskelig å ha dysleksi, det er jo for folk som da rakker ned på meg da, på grunn av at jeg har dysleksi. Det er mange som har i barndomstiden da, nå ligger bak i tida, det er litt om mobbing, det har vært litt tilbake til mobbing, det har vært at folk mener at jeg ikke er norsk, for eksempel, fordi jeg ikke kan snakke, og så har folk for eksempel sagt at det er skam for verden, fordi jeg ikke kan snakke, og videre, videre. Så det er det eneste som kan være som er negativt å ha dysleksi, det er at noen folk ser ned på deg, men nå ser jeg på det positive, at det er veldig mange folk som da liker den karakteren jeg er, da, den personen jeg er, og den personen jeg er, det er den personen med dysleksi. Hvilke spill spiller du på PlayStation 4? På PlayStation 4 så har jeg Black Ops 3 og Destiny. Det blir veldig mye Destiny, fordi jeg synes det er et bra spill. Føler at jeg skal fokusere litt mer på Destiny. Og når jeg driver livestreamen, så livestreamer jeg veldig mye fra Destiny. Det er ikke fordi jeg ikke gidder å høre på hva folk sier, men det er fordi jeg koser meg å spille Destiny i forhold til å bare bli tvunget da, til å spille noe annet man egentlig ikke har så lyst til å spille. Ikke sant? Så det er liksom, noen ganger ser du Destiny, eller du ser ofte Destiny, men kanskje innimellom så ser du noe annet enn bare Destiny. Men det er i hvert fall det jeg har på PlayStation 4 i hvert fall. Kan du ha en livestream på faste dager? Jeg har faktisk en fast dag når jeg livestreamer. Det er lørdag. Nå har jeg dessverre ikke noe fast tid. Noe som er litt kjedelig. Jeg skal prøve å diskutere litt med meg selv, og prøve å ha en fast tid, slik at folk vet at hei, klokken si, og klokken fire så er det livestream. Altså, jeg skal prøve å ha en fast tid. Akkurat nå så vet jeg at det er en lørdag, så det er fast dag, men ikke noe fast tid. Jobber du i Nordic Screens? Jobber og jobber. Truls er jo på Nordic Screen, ikke sant? Og jeg er jo kameramann til Truls. Jeg filmer jo da Truls til torsdag, 99%, hverdagsliv og Pokémon Go.
Hvis man vil kalle det å jobbe i Nordisk Vin, så ja. Jeg er på en måte et B-kamera. Det vil si at når alle unitene, altså alle kamera opptatt da, på Nordisk Vin, så kan de bruke meg. Men jeg jobber ikke direkte for Nordisk Vin, det gjør jeg ikke. Jeg samarbeider mer med Truls. Det var alle svarene for i dag. Jeg håper dere likte denne her spørre. Kasper, hvis du gjorde til det, ta og lik videoen eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nedi her i kommentarfeltet med hashtag spør Kasper hvis du har lyst å stille meg noen spørsmål. Og glem å abonner hvis du ikke har gjort det, for det setter stor pris på. Og du kan også bli en del av linselusene. Og nå er jeg da over 5000. 5000 spesial er på vei. Jeg driver bare å bygge den sammen, så 5000 er på vei.